Christian Moen som blåser matchen I gang. Vi gjør oss klare. Vi får 90 spennende minutter I Eliteserien. Og denne bonuslørdagen. Her går alt det viktige I frispillingsfasen. Gundersen rett opp mot Erlien. Ja, skal Tromsø få en drømmestart her. Vegard Erlien inne foran. Og ballen på usett vanlig. Pussevis ikke I mål. Kunne fått en drømmestart. Strålende bevegelse Erlien da. Som legger inn foran. Et par touch på den ballen. Og Ytigo Jensen klarer ikke å få den innenfor. Og den brått spretter til ham. Men det en helt vill sjanse. Og det ser vel ut som. Inne I Stavik ballen. Inne på Tromsøs halvdel. Stadino spiller mye midtbane. Han valgt på høyre vingen I dag. Klarer du å endre på det I dag? Ser ikke sånn ut. Det en helt forferdelig dårlig variant. Gir Tromsø en kontringsmulighet. Over på motsatt. Der kommer Mai Traoré. Får ballen også Mai Traoré. Duell der, og Edwards han får den gule kort der I tillegg. Ja, interessant situasjon det der. Det hadde jo ikke bra et ørlite forsprang, og så sklir Konstantinov litt, og Paintsil kommer inn foran, og Konstantinov drar litt I trøya også, og får den gule kortet. Krogstad klarer å fordele den videre ut mot den nye linvingen. Mai Traoré, så legger han ballen tilbake. Fordeler den fint ut til Ottesen. Her han innover, Edwards. Så Cabran når ikke frammel, eller får tak I ballen der, Kevin Cabran. Det godt gjort. Skuddet fra Edwards, det blåser himmelen utover. Der Antonsen tar en lang variant opp mot Vegard Erlien som I ferd med å løpe fra Nicolai Næss. Roper på en hens der Nicolai Næss. Vinner I ballen her, kan komme et innlegg. Vette, Cabran. Åh, da Krogstad en bra mulighet, og Krogstad rett utenfor! Det strålende Stabæk-spill da. Et øyeblikk. Setter opp Costadino etter hvert her Stabæk, så kan han sette fart på. Ja, Paintsil prøver å komme på rett side. River litt I Costadino. Dunker den over mot Ja, Paintsil. Det upresist fra Zacharias Oppsal. Og da tar vi pause på Nadru. Ingen skåringer. Så Pedersen ser ut som her ute. Mikkel Næss han I hvert fall fortsatt på banen, men Felix Winther altså. Av for Tromsø. Jakob Romsås inn, en litt annen rolle da enn vi vant til å se. Han har jo spilt spiss stort sett for Tromsø. Og må han vel inn på en slags indreløperposisjon. Så... Olav Evna kommer inn som stopper. Han har ikke spilt alt for mye akkurat. Det vel første minutten han får I Elitserien denne sesongen. Her går mot Romsås. Disse ferdighetene med ball av Jakob Romsås, som gjør han meget spennende. Kanskje det en sånn type man trenger for å få låst opp Stabæk-laget litt I denne kampen her. Ja.
16 opp mot Inge Minge. Vette, fin sikker mot Inge Minge. Nå det muligheter for Stabæk her. Inne foran deg, kamerat. Der det muligheter! Men hvem skal score målet for Stabæk? Også en Kjelsås-gutt, da. Men heller ikke han med en avslutning som treffer mål. Zakarias Opsa. Ut mot Gunnarsen her. Kommer Tromsø med litt tempo. Det en bra ball til Mark Rauri som runder keeper og pirker inn 1-0 Tromsø. Ut mot egne supportere. Mai Traoré til 1-0 for gjengen på medaljejakt. Plutselig kom Tromsø med fart og folk framover. Det en strålende ball. Så jo spørsmålet folk vil stille seg. Det offside eller ikke. Dommerne lar det gå. Gunnarsen gjør jo så mye rett I den situasjonen. En enormt sterk ball som åpner opp hele Stabæk-forsvaret. Stabæk denne sesongen her da, spiller seg til omgangens første gode sjanse. Misser den etter en dårlig avslutning, og så får de I stedet 0-1 I sekken. Tromsø får gå. Ikke noen frispark I den situasjonen heller. Fin ball til Vetter. Så det Costadino. Mister Stabæk-ballen igjen på vei fremover. Bainesta som overtar kapteinspinnet. Burde det rockeres litt rann også da. Tviler på at Bakenga skal inn som indre løper. Costadino som Tromsås. Reitzel, så kommer innlegget fra Antonsen, og det ut fra Pettersson, og der han, Mai Traoré. Og så det Romsås, og han får skutt. Ja, han har kommet inn og vært med å forvandle etter Tromsø-laget, Jakob Romsås. Her kommer en Tromsø-kavalkade. Romsås først en gang, og så en gang til her. Det sånn med mange av de unge spillerne som... Kommer opp I dag, og Isan, der det Erlin! Og så Pettersson god. Og så da Nicolai Nes, spiller ballen rett I Mai Traoré. Og så det ikke så mange. Prøver å finne Erlin. Godt forsøk. Blir Westerlund I stedet. Nå får Erlin ballen, inne foran mål. Der det masse Stabæk-spillere, og hvordan I all verden blir ikke det scoring? Se her, det vel Westerlund som får den tilbake. Bør jo definitivt klare å sette den innenfor stolpen. Forlater banen. Kommer inn. Vegard Erlin går ut. Lasse Nordås skal også inn for Mai Traoré. Han I ferd. Ferd med å bli matchvinner, Mai Traoré. Det ikke noe han helt uvant med. De to første målene han har skåret denne sesongen her, mot Sarpsborg og Lillestrøm. Det var begge matchvinnerskåringer. Her kommer byttene, Gaute Vetti. Av banen, Kjerm går inn. Mens Inge Minge også går uten å Jelasic flyttes inn. Det offensive bytter. Sterk jobb av Kjerrumgård. Ligner ballen tilbake. Her kan Stabæk få uttelling. Igjen så det Syche som står I veien. Fint gjort.
Ballen ut til Cabran. Det han som skal skape det siste. Går utover mot venstre. Kommer innlegget foran mål, og der da, reddes på strek! Her Bakenga på utsikt etter straffesparket. Han kaster Jan Pencil rett og slett rett I bakken. Det ville vært en situasjon VAR kunne tatt tak I. Veldig unødvendig I hvert fall av Murs Bakenga. Inn med mer duellkraft. Antonsen fram på midten. Men nå det bare å løpe hjemover. Nå skal poengene sikres. Men Alexander Andresen, han for å slå den, tar den kort mot Jelasic. Kommer innlegget, men stopper I Antonsen. Og da matchen over.